par poteter sortert for han, ja. Det var mye vond rygg første året. Så vi prøvde oss fram med mange soper for å finne en som vi likte, da. Så visste vi at det var elvesanden her, for hele garn ligger jo på elvemorene. Vi gjør så mindre enn det de faktisk sier at vi bør gjøre, da. Og der mister vi nok litt avling på, men samtidig så får vi rattet på smaken, da. Vi får jo faktisk folk inn på garn vår som ser også som har dyrket poteten og slikt, da. Det tror jeg er bra både for oss og for dem som kjøper poteten, da. Folk er mer opptatt av hvor poteten er dyrket, da. Men det er mange, mange, veldig mange som er opptatt av at de ikke er vasket, da. At vi selger dem med jorda på. Hvis du lagrer dem mørkt og kaldt, så holder de seg jo et år hvis du vil det. Venke som er på Rui og ringer litt like før jul, da skal de ha julebord, da skal de ha råk og fisk potetio, og da skal de være like akkurat passe store. Og det, da sorterer vi en sekk med det til henne, så hun får det akkurat den størrelsen. Når du har fantastiske råvareprodukter å jobbe med, så har vi mulighet til å skape et veldig godt resultat i andre enden. Det skal handle om gode råvarer. Folk er utnyttet i de rene, gode smakene. Du vet hvor det kommer fra, du vet hvor det er etter. Du et jo med naturen da.